Fire, tre, to, en, kjør. Da har vi kommet til oppgave 2.11, som handler om fundamentalsetninger for aritmetikk. Og den er utrolig viktig. Ikke så sentral i vårt pensum, men ufattelig viktig i matematikk som sådan. Den sier at for et hvert heltall n kan godt si større enn 0, så kan vi skrive n som et endelig produkt av primtall opphøyd med seg selv et visst antall ganger. Så vi har et primtall p1 opphøyd i a1 ganger primtall 2 opphøyd i a2 ganger primtall si k opphøyd i a k. Så alle heltall kan skrives på denne formen her. Hvor disse a-ene, det er da heltall, og disse p-ene er primtall. Så hvor a i er heltall, og p i er primtall. Så i er lik da 1 til k. Så vi har k. Så den er en ganske generell formel, nok så vanskelig å forstå sånn som den står her. Det blir lettere når vi ser eksempel. Den her kalles gjerne for primtals faktorisering. Faktorisering blir et veldig, veldig viktig begrep som mange sliter med. Det skal vi komme tilbake igjen til ved senere oppgaver. Men det det egentlig sier da, er det at primtall er byggeklossene for et hvert tall vi har. Hvert heltall. Så her skal vi da prøve å finne primtallsfaktoriseringer for noen tall som vi har oppgitt her. Beware, hvis I gir deg et kjempestort tall, for eksempel trillioner type tall, og så ber jeg at du skal finne primtallsfaktoriseringer, så er det veldig, veldig, veldig vanskelig. Det er så vanskelig at hvis du setter en datamaskin til å prøve å gjøre det, så kan den bruke så å si uendelig med tid. Det er en av byggesteinene i for eksempel koding. Når vi skal lage en kode, så kan vi bruke en primtallsfaktorisering som nøkkel i en sånn kode. Det er for eksempel grunnlaget for at når du er på en bank, og du er på en sikker nettside, så er det basert på primtallsfaktorisering. Så hvis primtallsfaktoriseringen faller sammen, og man er i stand til å finne den for veldig store tall, så er man i prinsipp i stand til å rane banken din. Ok. Så tallet 7. Ja, tallet 7 er et primtall. Så det er egentlig da bare 7 oppi de ente. Så P1 er lik 7. Er 7, og A1 er lik 1 her. Vel, 8 er et partall, så da liker jeg å dele på 2. Så jeg vet at 2 er en primtallsfaktor. 2 er jo et primtall, så jeg vet at den er en faktor. Når jeg har delt 8 på 2, så har jeg igjen 4, men det kan også deles på 2. Så jeg vet at 2 er også en primtallsfaktor. Og så når jeg deler 4 på 2, så har jeg jo 2 igjen. Så dette her er samme som 2 ganger 2 ganger 2. Og 2 er et primtall, så dette er 2 i tredje. Så her er P1, det er lik 2.
Og A1 er lik 3 nå. Sant? For vi har opphøyd i tredje der. 9. 9 er det samme som 3 ganger 3, og 3 er primtall. Så vi har da 3 i A-en. Så P1, den er lik 3, og A1 er nå 2, for vi har opphøyd i 2 her. 10 derimot er det samme som 5 ganger 2. Og 5 er primtall, og 2 er primtall. Så her har vi P1 er lik 2, P2 er lik 5, og A1 er lik 1, og A2 er også lik 1, for det er opphøyd i 1 her. Jeg kan tenke at det står 5 opphøyd i 1 og 2 opphøyd i 1. Ja, 11 er et primtall, så vi kan ta opphøyd i 1, så får vi at P1 er lik 11, og A1 er lik 1. 12 derimot. Ja, 12 er det samme som å dele på 2 for et partall. Da har vi en 6, kan jeg dele det på 2 igjen, da har vi 2 ganger 2, og så har vi en 3. Så det blir altså 2 ganger 2 ganger 3. Det er det samme som 2 i annen ganger 3, ja, i første da. Og her har vi P1 er da 2, og det andre primtallet er 3. A1 er lik 2, og A2 er lik 1. Yes. Så da her fant vi da primtallsfaktoriseringen. Jeg har ikke alltid nødt å skrive ut dette her, det gjør jeg bare for at dere ser sammenhengen med den generelle formen. 22, da går vi over til litt mer kompliserte tall. 22 er det samme som 2 ganger 11. Og 2 er et primtall, og 11 er et primtall. Så nå er vi ferdige. Så her er da P1 er lik 2, P2 er lik 11, A1 er lik 1, og A2 er lik 1. 32. Det er et interessant tall. 32 er det samme som 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Altså 2 oppe i det femte. Så 2 ganger 2 er 4. Ganger 2 er 8. Ganger 2 er 16. Ganger 2 er 32. Så vi har 2 oppe i det femte. Så P1 er lik 2, og A1 det er da lik 5. 47, ja. Den var litt verre. 47. Så det, vi kan jo ikke dele på 2, for det går ikke opp, det er ikke et partall. Så vi må prøve å finne et oddetall som vi kan dele 47 med. 3 er det ikke. 5 er det ikke. 7 er det ikke. 9 er det ikke. 11 er det ikke. 13 er det ikke. Og 14, da er vi større. Dermed så er vi out of luck. Dette er et primtall, så det er 47 oppi det ente. Så P1 er lik 47, og A1 er lik 1. 121 derimot. Ja, nå begynner det å bli litt vanskelig. Men 121 er faktisk et ganske kjent tall. Det er, hvis man jobber seg litt her, så kan man begynne å da, se om vi kan dele på disse oddetallene våre, for det er jo ikke et partall. Så dele på 3 går ikke, 5 går ikke, 7 går ikke, 9 går ikke, men 11 går. Hvis du deler 121 på 11, så får du faktisk 11. Så det er 11 ganger 11. Som er da 11 i annen. Og 11 er et primtall. Så A1, nei, så P1 er lik 11, og A1 er lik 2. Til slutt, 81. 81 igjen et oddetall, så vi begynner på det nederste oddetallene vi har, nemlig å dele på 3. 81 delt på 3, det går, det er 27. Så begynner vi på nytt igjen, deler 27 på 3, ja det går også, det er 9. 9 delt på 3, det blir 3, så vi har 3 ganger 3 ganger 3.
Ganger 3. 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3, som er 3 i fjerde. Så P1 er lik 3, og A1 er lik 4 her. Så da har vi funnet primtalsfaktoriseringen for disse oppgavene.